se om det er nok med to batterier på en diode. Heisan, hoppsan! Der er du, og her er jeg. En ny video med Naturfag Rock med PK, og i dag så skal vi lære litt om strøm, tenkte jeg. Du vet kanskje det at alt er bygd opp av atomer, og et atom kan se sånn her ut. I midten her er det en atomkjerne bestående av protoner og nøytroner, og rundt så er det elektroner i såkalte elektronskall. Ulike typer metaller har liksom forskjellig evne til å gi fra seg eller ta til seg elektroner. Noen metaller sier sånn der, oi, kom til meg, elektroner, kom til meg, yes, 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 jeg vil ha mer, jeg vil ha mer. Mens noen metaller er sånn, å, bort med dere, stikk av, stikk av. Og de metallene som er mest vanlige å bruke i et sånn type batteri som jeg skal lage nå, er zink. Det har veldig lyst til å gi fra seg elektroner. Dette er en galvanisert spiker, det betyr egentlig en stålspiker med zinkbelegg rundt. Og kobber har veldig lyst til å ta imot elektroner. Kobber, det er det som finnes i egentlig alle mulige slags strømførende ledninger, stort sett. Tenk deg at dette her er et batteri. Du er veldig, veldig, veldig liten, og du kan jo se alt som er inne i batteriet. På det ene stedet så har vi da zink, og på det andre stedet så har vi kobber. Og disse orbisene her skal liksom forestille elektroner da. Og så har jo de lyst til å fyke over til kobberet. Og det kommer de til å gjøre. Og da trenger de også en kraft da. Elektronene, de vil over til kobberet. Joho, her kommer vi! Oi, det her ble mos. Ja. Du skjønner kanskje en prinsipp. Elektronene skal gå fra den ene siden til den andre siden. Og ikke bli most sånn som dette her. Ok. Strøm er elektroner i bevegelse. Det kunne vært en veldig bra forklaring der, men nå ble jo egentlig hele greiene ødelagt. Og denne kraften som dytter elektronene over kaller vi for spenning, og spenning måler vi i volt. Og antall elektroner som fyker over, det måler vi i ampere. Og det kaller vi da altså strøm. Og nå skal elektronene hoppe fra sinken og over til kobberet. Ja, det skjer jo egentlig ingenting. Disse elektronene, de må bevege seg gjennom et eller annet. Altså, elektronene kan liksom ikke bare hoppe gjennom luft. Det må hoppe gjennom noe. Det må liksom svømme gjennom et eller annet. Og det kaller vi en elektrolytt. Hvorfor ikke prøve med litt vann? Nå har vi en spenning som hopper opp og ned. Fra på det meste er det 0,8 volt. Elektronene må ha noe å bevege seg i, og da trenger de en løsning bestående av masse ioner. Når man blander et stoff opp i vann, så får man ofte positive og negative ioner. Du kan sikkert lese mer om ioner på internettet. Og det er ikke så mange ioner i vann, så derfor må vi bruke noe annet. Og et klassisk eksempel på en hverdagselektrolytt er å bruke en type frukt eller grønnsak. For eksempel sitron eller potet. Og de inneholder nok ioner til å få elektronene til å bevege seg, altså å skape bittelitt randet strøm. Jeg skal teste ulike typer frukter. Hva gir mest spenning? Ja, det var ganske jevnt, det får du si. Så spenningen er ganske lik i all type frukt og grønnsaker. Men hva med strømmen? Den strømmen som ble laget er så liten at jeg ikke klarer å måle den, men jeg har et par ting som går på veldig lite strøm, og det skal jeg se om jeg klarer å få til å fungere. Får vi se her. Ok, jeg har en liten klokke her sånn. Jeg setter klokka der da. Nei. Ja, jo, ja, nei. Vet du hva? Da seriekobler vi. Det betyr at vi tar oss og kobler sammen to sånne batterier. Vi kan ta en ledning på kobberet der, og over til sinken, sånn.
Nå har vi koblet to stykker ved siden av hverandre. Det kalles altså seriekobling. Da tar vi den der. Den der. Så, det var vanskelig å vise. Ja da! Se her! Der går klokka, faktisk. Så to sånne her er nok til å drive den bittelille klokka. Perfekt, perfekt, perfekt. Da prøver vi en sånn bitteliten alarm. Der og... Det var ikke mye. Det var ikke mye. Men det var litt. Hadde ikke jeg en ting til da? En diode. Skal vi se om det er nok med to batterier på en diode. Da har vi ledningen der, og så har vi ledningen der, og da skal den rød bort på det lange beinet her. Så skal vi se. Nei. Den lyste ikke. Vet du hva, jeg vet at diode, de trenger litt mer spenning, så da kobler vi på tre stykker da. Når vi seriekobler så øker spenningen, det her var jo ca. 0,8 volt hver seg, så nå betyr at da bør vi ha litt over 0,8 ganger 3, det blir 2,4 volt da. Yes, det ble mer, ikke sant? Så når man seriekobler så øker spenningen. Niks. Ja, vi prøver den her også. Nå har jeg seriekoblet fire batterier. Ser det bitte, bitte, bitte lite lys. Åh, det er dårlig, ass. Jeg tror vi faktisk har nok spenning, men vi har ikke nok strøm. Og for å få nok strøm, så må man parallellkoble. Og parallellkoble, da tar man ledning fra kobber til kobber, og fra sink til sink. Altså pluss til pluss, og minus til minus. Spenningen øker ikke, men strømmen skal jo øke da. Og for å få dioden til å lyse, så må jeg både seriekoble og parallellkoble. Det er rene disco. Det er skikkelig heftig. Så det er ikke mer som skal til enn 6 forskjellige frukt og grønnsaker for å få en LED-pære til å blinke litt grann. Var det mulig å lade opp en mobiltelefon ved hjelp av sånne fruktbatterier? Ja, det lurer jeg egentlig på. Men det får jeg finne ut en annen gang på en annen kanal, tror jeg også, faktisk. Ok, vi ses. Ha det godt. Det er en bra spiselegger enn jeg tror, eller? Tja, det er ikke støt. Nei, jeg gjorde ikke det.